Ja, har du husket skrestora med deg, Jens Bort? Du blir annonsert en sånn etter... Når du skal liksom ned på det dags av farsom. Ja, det er livet. Snu deg, så får jeg filme deg. Ok. Du må komme nærmere. Det her er jo en forfriskende tur for en person som sitter på ræva på snøskuddet til vanlig. Så det er en grei forandring. Men det blir lenge til neste gang, tror jeg. Nei. Jeg skal på tur i morgen. Jeg tenker vi bare går opp her, og så går vi til venstre. Men er du på med fellet når du skal slå her? Nå kommer han seg rundt. Vi får det ene øyne. Ja. Thank you.
Fint! Er det liv? Sikkert en plass. Kanskje ikke noe galt her.